En ny spennende funksjon i Edge nettleser at du kan snakke med en PDF-artikkel du har funnet på internett. Til det bruker du Copilot fra Microsoft. Se her at vi har fått en egen knapp som heter Spør Copilot. Og når jeg trykker på den, så får jeg fram en rute borte til høyre. Jeg har muligheten til å velge hvor stor hver av rutene skal være med å dra frem og tilbake på denne måten. Men her har jeg nå muligheten til å snakke med den aktive artikkelen i vinduet til venstre. Jeg kan gå inn her og skrive tekst. Jeg som dyslektiker synes det veldig spennende å snakke inn tekst, så jeg går for eksempel ned og trykker på denne mikrofonen. Trykker på den. Hei, kan du oppsummere denne artikkelen på norsk? Og så trykker jeg på aktiver. Og det du vil se at den også vil lese opp det som kommer. Selvfølgelig, her en oppsummering av artikkelen på norsk. Forskningens mål, artikkelen introduserer en ny, praksisorientert og forskningsbasert taksonomi av videosjungler, som kan fungere som en støttestrategi for lærere i hele utdanningssystemet for å lage pedagogiske videoer. Da har jeg fått en oppsummering av artikkelen. Jeg har valgt en artikkel jeg har skrevet selv, og jeg må si at jeg ikke veldig imponert over det som kom fram her. La oss gi den en sjanse til. Kan du oppsummere de 10 sjangerne i videotaksonomien på norsk? Ja, dette svaret var noe bedre enn det første. Her ser du hva artikkelen skriver til venstre, og så ser du oppsummeringen til høyre. Han har da gjort om rekkefølgen på noen av dem, men ellers det greit nok, tenker jeg. Oppsummert, en spennende ny tjeneste. Jeg ikke helt sikker på om jeg kommer til å stole på alle svarene jeg får ut av denne tjenesten, selv når jeg velger nøytral kommunikasjon eller presis. Jeg ville kanskje prøvd meg på kreativ, da ville jeg fått ChatGPT 4, men på annen side så det ikke sikkert han hadde vært så nøyaktig i svarene sine. Personlig tror jeg nok at jeg kommer til å bruke Perplexity og ChatGPT i betalingsversjonen i fremtiden for å snakke med PDF-er, men dette jo et flott gratis alternativ, da de to andre jeg nevnte faktisk koster en del penger å bruke.